Men dette blir mye verre enn fem miler i Kollen. Nå skal vi ut i arbeidslivet. Finn Hågen, det her er en 4x4. 4x4, helt riktig. Bra! Og det her er en sånn spiker som er en 4-tom-spiker. 4-tom-spiker som skal med den der spissen ned hit og bank der. Det her er masse sånn i samfunnshuset i dag. De der 4x4. Ja. Yes, folkens, da er vi klar for trespikerskonkurransen, og vi starter på tre. Tre! Kom igjen, Finn Hågen! Kom igjen! Hei! Ja! Ja! Ja da! Riktig utstyr og inspirasjon fra det store østlige utland, så går det her kjempebra. Vi har en vinner, vi har Finn Hågen Krogh.